249 000. Hovedbrannstasjonen i Oslo. Abonnentens linje blokkeres. Brannvesenet. Det er fra Bjerregaards gate 10. Det brenner inne i gården. Bjerregaards gate 10. I fabrikken. Det er folk i leiligheten. Den er full av røyk. Trappa er stengt. Brannvesenet kommer med en gang. En brannalarm høres på hovedstasjonen Soli, Hegdehaugen, Sagene, Grünerløkka og Grønland stasjoner. 65 brannmenn må opp og på plass ved vognene for nærmere ordre. Hver gate i Oslo har sitt kort. Det viser hvilke stasjoner som skal rykke ut, og hva slags vogner de skal kjøre med. Bjerregaards gate 10, Bjerregaards gate 10. Folk innesperret, trappen stengt av røyk. Hovedstasjonen kommer med mannskapsbil, stigebil, røykdykkebil og redningsbil. Dessuten kommer en inspektør. Han er sjef på brannstedet. Det tok 32 sekunder. Grünerløkka sender en mannskapsbil og Sagene en stige. Vakten på hovedstasjonen får kvittering fra hver av bistasjonene om at brannmeldingen er riktig forstått. Sjansen til misforståelse må elimineres til et minimum. Politiet rykker alltid ut. Legevakten venter på beskjed, og mennesker er i fare. Anroper hovedstasjonen. Anroper hovedstasjonen. Hovedstasjonen svarer. Over. Vi rarder til stor utrykning. Vi har forstått at brann skal slås stor. Over og slutt fra hovedstasjonen. Nå kommer de som har stått klar. Grønland og Soli sender hver sin mannskapsvogn. Og vakthavende brannsjef tar kommandoen. En eventuell falskmelder vil bli knepet så lenge denne knappen står på. Først og fremst må menneskene berges, og brannmennene går på både innefra og utefra. Mens hjelpearbeidet pågår, risikerer brannvesenet at ilden sprer seg.
Strålemesterne beskytter redningsmannskapet mot flammene. Kunsten er å bruke minst mulig vann. Komme inn på ilden der den har sin kjerne. Det er røykdykkernes oppgave. De føler seg frem langs veggene. Stiger temperaturen, nærmer de seg et annet sted. Brenner det på ett eller flere steder? Kommer denne røyken fra et sted hvor ilden har ulmet lenge? Er gassutviklingen så kraftig at det vil eksplodere hvis døren går opp og nytt surstoff slipper til? Det er spørsmål røykdykkeren må stille seg. Han vet at stikkflammene vil slå ut hvis døren blir åpnet for fort. Brannmennene går inn for sin oppgave med liv og sjel. De gir seg aldri før de er blitt herre over ilden, og slukket den slik at vannskaden blir minst mulig. En gnist kan bli årsak til en stor brannulykke. Det er så lite som skal til. En sigarettstump på kanten av et askebeger, for eksempel. Eller en oljetvistott som blir kastet i en pappeske efter arbeidstidens slutt, kan få millioner til å gå opp i luer. År om annet brenner enorme verdier, og den røde hane har satt mange menn på porten, tømt deres lommer, gjort dem arbeidsløse og fattige. Hva gjør egentlig brannmannen når det ikke brenner? Først og fremst slukker han med blekk. Brannvesenet må gi sitt samtykke hvis man skal bygge hus. Allerede på arkitektens tegning begynner arbeidet med å hindre ildebrann, og det fortsetter med inspeksjon og forskrifter for fabrikker og bygninger som lett kan gå opp i flammer. Det gjelder å vite hvordan slukningsarbeidet skal gripes an hvis ulykken er ute. Brannmannens dag er fullt opptatt med å forberede seg til en slik eventualitet. Han skal ta seg av drukningsulykker, vannrør som springer, bilulykker, trikkeavsporinger, og da må han være snar hvis han skal være til noen nytte. Her øver de seg med en vannkanon som sender 5000 liter i minuttet opp i en høyde av 40 meter.
Hver mann må vite akkurat hva han skal gjøre. Hver enkelt har sine bestemte oppgaver, og hvert grep er innøvd. På hovedstasjonen har de et eget kammer for trening av røykdykkere. De bærer mekanisk lunge med surstoffflaske og røykfilter på ryggen. Øvelsen foregår gjennom en labyrint av løse lemmer og mannhull. Når dykkeren er sluppet inn i kammeret, følges han av automatiske øyne. Hver gang han går over en lem, lyser den tilsvarende lampen på kontrollbordet. Hvis dykkeren skulle bli liggende, åpner vakten ventilene og slipper røyken ut. Disse folkene trenger sterke nerver. Det er en stor påkjenning å være innesluttet i glohet røyk uten en centimeters sikt når det virkelig brenner. Oslo har 370 brannmeldere, og de blir kontrollert en gang i uken. Hvert apparat sender sitt signal som går til nærmeste stasjon og til hovedstasjonen. Derfra går det videre til alle de andre stasjonene i indre by. For å hindre feil blir alle meldinger kontrollert av minst to mann, og et signal fra en brannmelder kommer dessuten på to uavhengige instrumenter som skal gi samme resultat. Langes gate, Vessels gate, det gikk bra. Brannmannen føler et sterkt ansvar for sin by. Han preges av en dyp sosial samvittighet. Han er tålmodig og yrkesstolt. Hva han enn gjør på stasjonen i vakttiden, er all hans handling rettet mot å vedlikeholde midlene til å hjelpe og redde andre og deres verdier. Og han er bestandig villig til å ta kampen opp med den røde hane, på like eller ulike fot, hvor og når den måtte finne på galt.